Vi jo I en situasjon hvor vi ser at det en del situasjonsbestemte midlertidig økte utgifter, som også Høyre ønsker å være med på å ta ansvar for, gjennom å bruke noe av de forhøyede situasjonsbestemte kraftinntektene, for eksempel på bedre omfordeling. Men vi ser jo også at du har såkalte midlertidig situasjonsbestemte økt arbeidsgiveravgift, som gjør det dyrere å ansette høykompetent arbeidskraft, som sentralt for nødvendig omstilling av Norge. Og vi frykter jo selvfølgelig at dette her en midlertidig avgift som skal dekke permanente utgiftsøkninger, og dermed kommer til å bli en permanent avgift. Det skaper usikkerhet og øker politisk risiko for å investere og ansette I Norge. Og allerede nå så hører vi om bedrifter som sier at I stedet for å ansette her, så ønsker de å bruke utviklingsmiljøer I utlandet. Det betyr at de blant annet bygger omstillingskompetanse I land som Romania, I stedet for at vi bygger omstillingskompetanse her. Når ser statsråden for seg at denne midlertidige avgiften fjernes? Statsråd Vedum. God president. Nå har jeg hatt gleden av å ha hatt møter med en del finansministre I andre europeiske land, for eksempel I Tsjekkia, som et ganske nærtliggende land til Romania, og der var prisveksten, hvis jeg husker helt feil, var rett opp under 20%, og de hadde en reallønnsnedgang på det tidspunktet på over 12%. Så noen ganger så blir det litt sånn underlig når jeg hører opposisjonen si at den politiske situasjonen så veldig stabil I alle andre land, men så ustabil I Norge. For du finner knapt noe land som det mer stabilt enn Norge. Og så når det gjelder den forhøyede arbeidsgiveravgiften, så har vi vært tydelige på at den skal være midlertidig, den skal fases ut. Men vi mente det var en av de metodene som hadde minst kostnad med å finansiere de tiltakene vi trenger I årets budsjett. Og det veldig mange ekstraordinære ting ved 2022 og 2023. For eksempel en av de største folkevandringene til Norge noen gang. Runde. Ja, jeg føler ikke egentlig at jeg får svar på spørsmålet, fordi at selv om det politisk stabilt I Norge gjennom at vi har ordentlig valg og vi har et parlament som fungerer, så betyr jo ikke det at de som opplever regjeringens politikk på kroppen oppfatter det som veldig stabilt. Og det kan kanskje være vanskelig å tidsbestemme når avgiften skal fjernes. Statsråden svarte ikke på det, men den kalles også situasjonsbestemt. Kan statsråden da redegjøre for hvilken situasjon som skal bortfalle eller oppstå for at denne midlertidige situasjonsbestemte forhøyede avgiften fjernes permanent? Statsråd Vedum. God president, vi har vært opptatt av I år som bare ta folkevandringstallene som har vært veldig, veldig høye sammenlignet med det som har vært vanlig. Det jo historisk høy folkevandring til Norge, og være det norske samfunnet at det har skjedd med så lavt konfliktnivå som det har gjort. Så vi mener at vi må finansiere mange av de tiltakene vi gjør. Det vil være feil å bare øke oljepengebruken. Og da mente vi at nettopp at det var rom for å gjøre det grepet I år. Så ser vi at alle skatter og avgifter har en kostnad. Altså kanskje den skatte- og avgiftsformen som minst kostnad grunnrenteskatt, for den har også en veldig fordel med at man får bedre fradrag. Derfor så sier vi at den situasjonsbestemt, og vi kommer til å fase den ut. Og selvfølgelig så jo noe av også målet vårt at vi skal klare oss å få prisene ned. Det jobber vi veldig aktivt med, for vi ser at høy prisvekst rammer hardt både enkeltpersoner, men også mange bedrifter. Jeg hører fortsatt ikke egentlig et svar på spørsmålet, så jeg skal bruke siste spørsmål på å si, ja, vi hører at det folkevandringstallet blant annet som noe som gjør at dette blir en situasjonsbestemt avgift, forhøyet avgift. Men folkevandringstallet ser ut til å holde seg høyt. Og mange av de som kommer jo nok til å bli I Norge over lengre tid, hvilket betyr at man vil ha behov for å ha midlertidig forhøyede avgifter og skatter over lang tid. Ser statsråden for seg at denne midlertidige situasjonsbestemte avgiften kommer til å bli fjernet I løpet av hans regjeringsperiode? Statsråd Vedum. Ja, målet å fase ut midlertidige avgiftene så fort det lar seg gjøre. Det jo og målsetningen. Og så det alltid, selv om jeg nå I svaret til Heidi Nordby Lunde I stad pekte på en av de tingene som ble spesielt utfordrende I år med at det veldig stor folkevandring, så det aldri en kobling direkte mellom en enkelt skatt og enkelthendelser, fordi at det også urimelig overfor tid som det angår. Men det var den helheten av mye større kostnader enn den vant til for budsjettet for neste år enn det har vært vant til tidligere, som gjorde at man trengte
og finansiere det på en litt annen måte enn det man har gjort tidligere, hvis man ikke valgte å bruke oljepenger. Og vi mente at det å øke oljepengebruken i år ville gjort oss enda mer sårbare for pris- og rentevekst, og at det hadde rammet bedrifter og enkeltpersoner veldig hardt hvis vi hadde gjort det som har vært vanlig i Stortinget i sånne runder, at man øker oljepengebruken. Vi reduserte den jo.